vennlighet, interesse for hvem jeg var, og min relasjon til pasienten, som var bror i dette tilfellet. I intensiteten så opplevde jeg mye ro fra de som jobbet der. Jeg hadde en opplevelse av at de hadde vært med på dette før, og at de forstod hva det betydde å være pårørende, og være i en situasjon der du må på en måte forberede deg på at vedkommende kan dø. Så det er en veldig sterk eksistensiell situasjon å være i. Men da var min følelse av at da forstod de som jeg snakket med. Først og fremst sykepleierne. Det var de jeg snakket mest med, og det var de som var mest å snakke på pårørende rommet. Men det var leger innom også, som gjorde greier for mer den medisinske situasjonen. Altså når jeg fikk den medisinske, holdt på å si, rapporten, så var det ikke noe nytt i den. Jeg forstod hva den var allerede. Jeg vet ikke om jeg skal si det rent intuitivt, men jeg visste hva den situasjonen var. Så da var ikke noe informasjon som var viktig for oss da og da. Den hadde vi en slags oversikt på. Vi forstod i hvert fall situasjonen, selv om vi ikke forstår de tekniske og medisinske uttrykkene alltid. Så det jeg opplevde etter det møtet var vel at vi måtte begynne å ta stilling til hva om sånn og sånn skjer, så må vi begynne å drøfte eventuelt en avslutning på behandling, eller hvor lenge skal en fortsette denne intensivbehandlingen. Det var det som på en måte var det neste jeg ville snakke med legerne om, men vi kom aldri dit. Vi kom ikke til at vi reflekterte rundt det, sammen med deg i hvert fall. Et veldig lite rom, men det var noe en viss omtanke i rommet. Det var kunst på veggen, legg merke til, og et bord. Så vi sitter veldig tett på hverandre. Nå var det for så vidt greit for vår familie. Vi kan godt sitte tett på hverandre uten at det plager oss. Vi sitter nå og prater og kunne godt ha levt med det. Men det var jo sånn, jeg måtte ha ungen min på fanget, og vi satt tett som hagl i denne sofaen da, når legen og sykepleieren kom inn, så var det, jeg tror ikke det var mange centimeter plass igjen da, men ja. Og så var det fint med det der barneheftet. De hadde laget et barnehefte som vi kunne da bruke sammen med ungen, gi litt informasjon og se litt på bildet og få deres refleksjoner og tanker om det. Der likte jeg godt med at de hadde tenkt på ungene. Men at de har litt sansen for detaljer og kunst, er bra å ha på en sånn plass, spesielt, tenker jeg. Spesielt på en sånn plass. Det er generelt bra med kunst, men når en er i en sånn situasjon, så tenker jeg det er fint at de som har planlagt dette her, har litt kompetanse på både menneske og formidling. Nei, det er jo litt vanskelig kanskje å si eller definere det, men det er av og til vi sier, holdt på å si, i familien vår, av og til så sier vi at ja, men dette var et menneske, sier vi. Da er det fordi at de har vist en omsorg, de har sett deg. De ser hvem du er og hvilken situasjon du er i. Og en åpenhet i forhold til det. Det er ikke noe dømmende situasjon å være i. Og da så jeg
jo noen av de folkene jeg møtte der, at her er det folk med sikkert mye erfaring da, men som tenker selv og virker selvstendige mennesker som forstår rent sånn intuitivt. Du får en en intuisjon om det. Men jeg vet ikke om det er noe spesielt i det de sier. Kanskje måten de sier det på. En veldig ro i hvert fall. Og varme. Bare noen som utmerker seg med. Og interesse for pasienten. Klarer å ha samtale med kvalitet, rett og slett. Ikke det der... de der rutinespørsmålene hele tiden. Det er så mye rutinespørsmål. Her var en mye nærmere på klingen, synes jeg, med det det innebærer å være menneske på godt og vondt. Det blir ikke, det har ikke jeg blitt spurt om. Det har jeg ikke. Men jeg opplever at det er noen som spør han da, hvem han er og hvem man eventuelt har vært, og det kunne ha vært en tanke at dersom ikke pasienten enten er i stand til, eller vil, eller noe sånt, snakk nå med familien, hvem dette her er viktig. Spesielt i den. Det er noe veldig eksistensielt å være i lag med folk som kan dø når som helst, selvfølgelig. Da er en på en måte, da er det et filter som vekker uansett. Så da kan en kan begynne så smått og nøste å komme i kontakt med folk på den måten. Og da likte jeg måten sykepleieren involverte seg i den samtalen og viste interesse for pasienten. Rett og slett stimulerte pasienten med sin interesse, noe som betyr veldig, veldig mye for den psykiske helsen hans, så kan en jo tro at det er en sammenheng med å få, blir du stimulert i den mentale tilstanden din, så vil det kunne hjelpe i den medisinske også. Det vet en jo selvfølgelig ikke så veldig mye om det, men det var veldig fint å se hvor stimulert han ble av å snakke med de som var der. Og jeg vet at han hadde mange gode samtaler med spesielt en sykepleier der, når jeg ikke var der. Men som jeg også har møtt og fikk et veldig godt inntrykk av. Det betyr noe. Den kontakten mellom pasient og personell, den er veldig sjeldnere på en alminnelig avdeling, medisinsk avdeling. Der er det mer rutinepreget. Folk kommer innom, sjekker temperatur og tar en blodprøve og går igjen. Det er veldig lite tid til å se pasienten som menneske. Ta seg tid til en nødvendig prat, litt spørsmål. Intervjua pasienten. Hvem er du? Hva har du gjort? For å få pasienten til å føle seg vel, og føle seg sett. Tenk at der ligger det en kjempe ressurs i behandlingen.